Facebook News, som forsøker å forsvare seg. Men det er hester på frammarsj nå. 10 fighter fram start i tredje spor. Blekkan klart å dra ut i fjerde spor snart med favoritten 13 El Cazador. Bak denne igjen 3 Wicked Surface. Og bak der igjen 14 Oli Bonera. Blekkan kommer nå via fjerde spor, jakter sin andre dagseier med favoritten 13 El Cazador, som virkelig har fått opp dampen. De innvendige har lite å by på. Det er 13 El Cazador foran Dalens 3 Wicked Surface som gjør opp om det seieren her. 13 El Cazador, og så kommer Pogba fram etter sen luke, men det holder greit inn for El Cazador, og Joma Blekkan tar sin andre dagseier.